Jeg vil gi to eksempler fra litteraturen på diskusjon om reliabilitet, som bruker litt forskjellige mål på reliabilitet. Rolf Fasting diskuterer reliabiliteten til et instrument for å måle ortografisk avkoding, og bruker bl.a. Cronbachs alfa, som er et mål på intern konsistens, altså inter-item reliabilitet, altså sammenheng mellom ulike items, enheter i en spørreundersøkelse. Når den er nær 1, så er reliabiliteten god, og her er den 0,95. Et viktig poeng er at hvis du bruker den samme testen mange ganger på samme person, så vil personen kunne lære. Og det ser vi at forskningen på denne testen også har vist. Det er altså et uttrykk for at test-retest-reliabiliteten ikke er så god. Altså reliabiliteten når vi ser på om testen gjøres én gang, om den da viser det samme som den viser neste gang. Botse og Krause diskuterer reliabiliteten til et instrument som skal måle elevers kulturelle forståelse. Coins-Kappa er et mål på interrater-reliabilitet, altså om ulike forskere som gir poeng til elevsvar, gir de samme poengene. Tallene kan tolkes som prosent, så 1 er 100% samsvar. Her ser vi noe som er ganske vanlig i forskningen. I første omgang var reliabiliteten på mellom 78 og 84%. Det er litt lavt, så da gjennomgikk man bruksanvisningen og la inn eksempler, slik at det skulle bli enklere for forskerne å vurdere på samme måte. Resultatet ble at forskerne klarte å vurdere mer likt. Mellom 89 og 92% ble da Cohen's kappa etter at man hadde gjort disse fine-tunings.